Landsmøte, Fremskrittspartiet har fått en stor og viktig oppgave i regjering. Vi har endelig fått hånden på rattet når det gjelder å jobbe med integreringspolitikken. Sist uke så kunne vi høre Audun Lysbakken innrømme at hans politikk, ja, den hadde vært elendig. Landsmøte, det har Fremskrittspartiet visst lenge. Men integreringspolitikk, ja, det handler om mer enn bosetting. Det handler om å stille krav og plikten til å bidra. Alle har en plikt til å bidra og forsørge seg selv. Å stille krav til hver enkelt, ja, det er god integrering. I år er introduksjonsloven 10 år. Men når 47% av de som har gjennomført de to årene bare er ute i arbeid eller utdanning, så er det ikke noe vi kan være fornøyde med. Landsmøtet nå har med den muligheten til å bedre den integreringen. Og med hjelp av dere ute i kommunene og nye plikter og rettigheter, så skal vi endre introduksjonsprogrammet slik at vi får flyktningene ut i arbeid og utdanning og kan være med og bidra til samfunnet. Landsmøtet, jeg har en jente på 17 år. Elisabeth, hun har livet før seg. Hun har klare og tydelige mål for fremtiden og er stolt av å bo i et demokratisk og fritt land som Norge. Men ikke alle 17 år gamle jenter har den friheten i Norge i dag. Siden 2000 så har altså 6000 barn blitt sendt ut av landet helt alene. I fjor så var det 85 unge jenter som meldte ifra at de var redde for å bli tvangsgiftet. De blir altså sendt ut fordi at foreldrene ikke ønsker at barna deres skal bli en del av det norske samfunnet. Og nå går vi altså imot sommer, og mange barn og unge er redde. Til de foreldrene, landsmøte, så må vi gi klart og tydelig beskjed at dette aksepterer vi ikke. Det er straffbart, og dette her skal ikke jenter i Norge i 2014 oppleve. Til dere jenter og gutter der ute, så kan dere være trygge på at vi skal være der for dere. Det å ikke respektere grunnleggende norske verdier, ja, det må møtes med tøffe konsekvenser. Vi må ansvarliggjøre de foreldrene som utsetter barna sine for dette. Vi kan ikke ha foreldre i Norge som fortsatt lever etter familieverdier fra den landsbyen som de flykter ifra. Landsmøte, kampen mot tvangsekteskap, kjønnslemlestelse, kampen mot at barn ufrivillig blir sendt ut av Norge, den kampen skal vi ta, den kampen skal vi ta i regjering. Vi skal være der for de familiene og de barna som trenger hjelp.